tredje triennalen som skal hylle kunstnerne og den visuelle kunsten. Oslo Open 2007 sprenger alle sjangergrenser, alle institusjonelle grenser, og bygger altså opp en arena hvor alle de profesjonelle kunstnere som vil, får en sjanse å åpne opp dørene for et nytt og et langt større publikum. Så må man vel også se Oslo Open. Dette føles litt som sånn tredjegradens forhør, men jeg skal forsøke likevel. Det er Oslo Open er dessuten en hyllest til Oslo som den største og viktigste kunstnerbyen i Norge. Det er sånn at halvparten av de organiserte kunstnerne i Norge, de bor i Oslo-gryta.